Hei alle sammen, og velkommen til en Clash Royale video. Det er en stund siden jeg har lagt ut noe Clash Royale, så nå er det på tide. Så jeg skal teste dekket til Nafia. Og dekket består av kjempe, trollmann, elixirpumpe, bomber, prins og musketer, skelett army og mini horde, lakir horde. Så la oss hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan dette her går. Lykke til er viktig med en hashtag tommel opp. Vi begynner med en kjempe. Vi kan ta enkle kjempe på venstre side for å pushe litt det venstre tower. Så vi slik han kjører også en kjempe. Greit nok det. Da tar vi og venter litt grann her. Sånn at vi har en liten taktikk. Jeg tror taktikken min skal gå ganske greit. Hvis vi setter den der, setter vi den der og en trollmann der, så burde det være en grei nok taktikk. Greit nok, den kom ikke fram, men jeg fikk i hvert fall tatt ned ting. Det er greit. Fikk litt slag, det gjorde vi. La oss bare ta opp litt elixirpumpe på høyre side, tenker jeg. Hvorfor ikke? Slik. Da har vi kjempene klar der. Vi kan egentlig ta og bare kjøre en slik på den der. Og så må vi bare tenke litt, fordi han kjører ballong og tingetang. Det er greit. Skal vi se. Den ballongen kommer til å gjøre litt damage på tårnet mitt. Det får være greit. Men i hvert fall, hvis vi bare setter kjempe der nå. Og så må vi ha vår flammedud bak der. Kom igjen nå, flamme. Tusen takk. Da må vi i hvert fall litt damage. Vi bare får lov å sette opp en ridder der. Vi bare gjør det bare sånn, vi. For vi må jo få pusha litt her, ikke sant? Sånn, så setter vi egentlig bare der. For han brukte jo en zap. Han har jo minepekka. Tror jeg ikke jeg får minepekka ut i tide. Det gjorde jeg ikke. Det er greit. Vi får lov å gjøre slik. Og slik. Da må vi i hvert fall ned noe der. Og så hvis vi da pusher der nå, så får vi kanskje ut det høyre tårnet også. Jeg tror han har gitt opp. Det har han. Veldig bra spilt. Og der var game over. Veldig bra. Ok, neste dekk. Det er Kim Adrian Tessedal sitt dekk. Og det består av spydnisser, vakyr, piler, minepekka, ildkule, barbarer, kjempe og heks. Så la oss sjekke hvordan det her går. Lykke til med hashtag tommel opp. Ok, vi har kjempe, vi har spydnisser, vi har ildkule og minepekka. Han ler. Da gjør vi bare slik tilbake igjen. Så da tenker vi, og ok, han kjører en slik en annen, altså. Greit, greit. Helt greit for meg det der. Det er greit at venstre blir borte. Vi får ta litt heks der, da. Jeg tror ikke jeg rekker ta ned de der før den klarer ta ned vår kjempe. Dessverre. Men det er greit, heksen får lov å kjøre litt damage på tårnet. Han kommer med en Inferno-drage. Hvorfor, må jeg bare si. Hvorfor? Ok, vi får bare gjøre slik. Så er egentlig Inferno-dragen borte. Så hvis jeg bare der, ja. Skulle kanskje ikke satt ut nisser. Ok, han kjører en slik en. Jeg må bare få lade opp barbarer veldig, veldig fort. Så hvis jeg bare gjør der. Og jeg må ha veldig, veldig, veldig flaks nå. Det tror jeg ikke jeg har. Kom igjen.
Sånn, ja. Veldig bra. Ikke det beste, men det var bedre. Han kommer å kjøre samme taktikk igjen, så han kommer ta ut sannsynligvis høyre tårn. Så da tenker jeg at hvorfor ikke vi tar og pusher høyre tårn. Ja, da kommer babydragen, ja. Måtte komme babydragen der, ja. Hadde ikke noe valg, nei. Følte for å ikke ha noe valg, nei. Babydragen. Greit nok. Setter vi ut en... vi får sette ut en der, slik der. Så, så setter vi bare ut en der. Og en slik. Med en vakyr bak. Bare for å få litt aggro, så er jeg fornøyd. Heks bak der. Kom igjen nå, dette blir det går greit. Skal vi kjøre dobbeltkjempe? På hver sin side. Ok. Så, nei, så bom. Hvorfor traff ikke denne der der da? Ikke spør meg hvorfor den ikke traff der. Synes jeg er veldig, veldig, veldig rart. Nå taper jeg det tårnet der. Sånn er det. Bra spilt. Bra gjort. Så vi kan ikke alltid vinne, som du ser. Jeg skulle egentlig ha drept Inferno-draget der, men jeg skjønner ikke hvorfor ikke kulen traff. Men sånn er det. Sånn er det. Vi får åpne kisten her. Vi får ikke så veldig mye bra ting, gjør vi det? Nei. Nei, nei. Jeg håper dere likte videoen vi har sett. Hvis du gjorde det, ta og like videoen. Hashtag ta opp seg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk dere vil jeg skal teste ut. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra.